I hope you're ready for Hjerter 5. Ja, og nå var det kanskje noen av dere som skjønte hva som står på timeplanen i dag. Det skal jeg avsløre om litt. Men aller først, nå må dere sprette opp og gjøre dere klare for ca. 5 effektive minutter, hvor dere skal få trene både hjernen og hjertet. Som vanlig skal dere sammen med dagens deltakere svare på quizspørsmålene ved hjelp av ulike bevegelser. Men nå, la oss starte med å hilse på deg som skal konkurrere her i studio. Først ut er Jonas Lihaug Fredriksen! Denne karen er en kjent YouTuber og programleder som blant annet har medvirket i NRKs YouTube-kanal 4. etasje. Mange vil nok også huske Jonas som en av programlederne i NRK Supers Flipklipp. Og neste deltaker ut, det er Malin Nesvold! Hun ble først kjent som Makeup Malin, men har de siste årene markert seg på flere områder. Blant annet med videoer om mat, reise og mental helse. Titusenvis følger jenters morsomme og spennende innhold på både YouTube og Instagram. Hei! Velkommen til dere begge to. Nå håper jeg dere er klare for å teste ut hvor mye dere husker fra tiden som skoleelev på timeplanen i dag. Vil dere vite hva som står på timeplanen? Ja. På timeplanen i dag så står det nemlig engelsk. Hello. Malin, do you like to speak English? Yes, but I have a tendency to talk very Norwegian English. Å, det er veldig charmerende og gøy! Yes. Men faget engelsk, det likte du, eller? Ja, jeg gjorde i grunn det. Jeg hadde til og med et eget engelsknavn i engelsktimen. Altså, alle elevene fikk et nytt navn, sånn at vi het noe annet i engelsktimen. Så gøy! Så jeg het Melanie. Melanie? Etter Melanie C i Spice Girls. Wow! Mm. Men det matcher deg. Hva med deg da, Jonas? I like elephants. Yeah. They're pretty cool. And, what's your favorite color? It's hard to say, but maybe blue. Ja, så bra. Du, jeg synes dette er logisk bra. Tror du at du kommer til å klare å slå Malin i dag? I don't know what the questions are going to be. Nei, men det gjenstår å se. Før vi starter, så skal dere uansett få vite litt mer om reglene for dagens quiz. Alle spørsmålene skal besvares på 10 med kroppen. For å kunne avgi et gyldig svar, må øvelsen gjennomføres uten pause, samtidig som klokka går. Dere kan konkurrere mot hverandre, eller dele klassen opp i lag. Dere får 1 poeng per riktig svar, men på fleip- eller faktaoppgaver får dere 2 poeng. Hold styr på deres egne poeng, finn fram penn og papir og noter underveis. Lykke til! Og trenger dere tid til å organisere dere før vi setter i gang, trykk på pause nå! Vi skal starte med ja-nei-spørsmålene, og de skal besvares med disse bevegelsene. Nå håper jeg alle dere er superklare for å starte. Hva med dere to? Ja, da! Veldig klar! Ok, så bra. Vi setter i gang! Spørsmål nummer 1. Stemmer det at engelskmenn og amerikanere staver ordet for farge, altså color, ulikt? 3, 2, 1. Nei! Det er ikke sånn meg! Det er så faktisk meg! Jeg gjør det feil. Riktig svar er faktisk ja, for amerikanerne de skriver det på denne måten, mens briterne skriver det på denne måten. American boy, American guy. You are cowboy. I'm a little cowboy from Norway. Spørsmål nummer 2. Betyr ordet fotball den samme sporten i England og USA? Ja eller nei? 3, 2, 1. No! Føler meg som en superhelt. Som en bokser-alien som kommer ned for å ta meg. Det er det gøyere enn det. Jeg føler det er en sånn K-pop-gruppe. I USA så refererer de til sporten amerikansk fotball når de bruker begrepet fotball. Så riktig svar her er nei. Yes! Spørsmål nummer 3. Stemmer det at de engelske ordene cake, egg og window er lånt fra norrønt og vikingene? Ja eller nei? 3, 2, 1. Yes! Og jeg vil at de skal redigere en masse ting, så vi bokser oss bare ikke økene. Som bare, boom, negativitet! Det engelske språket har faktisk rundt 900 ord som de fikk fra vikingene. Vi er gode! Vi er faktisk veldig gode! Yes!
Ja, det er veldig jevnt her hos oss. Stillingen er nå 3-2 til Jonas! Yes! Men vi skal jo gjennomføre flere oppgaver. Nå skal vi ta pause fra engelsken og gjøre plass til en liten fleip- eller faktaoppgave. Og her, Malin eller Melanie, kan du faktisk yes! få 2 poeng om du klarer denne. Og den oppgaven skal besvares med disse bevegelsene. Her holder jeg, som dere ser, en påse med vatten. Men visste dere at jeg klarer å stikke en blyant gjennom den påsen uten at den begynner å lekke? Det er helt sant, eller fleiper jeg bare? Fleip eller fakta? 3, 2, 1. Jeg faller. Spaceman. Jeg har fått en kopp her. Plastposer er laget av en type stoff som kalles for polymer. Dette stoffet er visst nok veldig fleksibelt og kan legge seg rundt en blyant. Ok, klar, ferdig, gå! Åh, det virker! Ingen vann lekker ut! Men hva skjer om jeg trekker blyanten ut? Ok, da blir altså hålet litt for stort til at polymene klarer å tette. Så da vil altså vannet renne ut. Og det betyr at det er fakta. Hurra! Det var uflaks. Stillingen her i studio er nå 5-2 til Jonas! Men Malin, du skal få en ny mulighet nå. Nå kan du nemlig sanke 4 poeng i neste oppgave. Det er tid for den store finalen, og da skal alle spørsmål besvares med A og B og disse bevegelsene. Everything can happen! Og nå kjører vi opp tempoet. Dere får 6 sekunder per bevegelse, og poengfordelingen den avsløres helt til slutt. Vi kjører på med spørsmål nummer 1. Alfabet på engelsk det har A 29 bokstaver eller B 26 bokstaver. 3, 2, 1. Jeg crawler, jeg bokser ikke. Men jeg kan bokse også. Riktig svar her er B 26 bokstaver. De har nemlig ikke æ, ø og å. Ja da! 29 er en norsk alfabet. Jeg vet det. Det er æ, ø, å. Æ, ø, å. Spørsmål nummer 2. Hvilken setning er riktig? A. I am hungry. Eller B. I are hungry. 3, 2, 1. I are hope I answer the correct one. Ja, riktig svar her er selvsagt A. I am hungry. Whee! Yes! I am. Hvordan var det igjen? I am. He, she, it is. It is. We, you, they are. Ja, nå er det tid for spørsmål nummer 3. Den rosa grisen Peppa, hun er kjent for setningen jumping up and down in muddy puddles. Men hva betyr egentlig det her? Betyr det A. Hoppa opp og ned med morsomme puter? Eller B. Hoppa opp og ned i gjørmete sølepytter? 3, 2, 1. Egentlig er det å bade i en puddel. Ja, men hva er puddel på engelsk? Puddel. Riktig svar her er B. Hoppa opp og ned i gjørmete sølepytter. Ja, vi er gode på grammatikk, ass! Der var vi gode! Ja, veldig. Nå skal det hele avgjøres. Det er tid for aller siste spørsmål, og da lurer jeg på hva ser vi her? Er det A. A polar bear, eller B. An ice bear? 3, 2, 1. I'm a jumping polar bear. Ice, ice, baby. Pole, pole, baby. Ja, riktig svar her er selvsagt A. Polar bear. Polar bear. Ja, det er A, polar bear. Men nå tipper dere superspente på hvordan poengen fordeler seg. Ja. Ok. Stillingen her hos oss ble altså 9-6 til Jonas! Oh! Gratulerer! Og gratulerer til alle dere også som klarte å sanke masse poeng. Men viktigst av alt, jeg håper dere har hatt det gøy og er blitt gode og varme i kroppen og er klare for en ny skoledag. Ha det godt, alle sammen! Ha det!